Jeg skrev faktisk et innlegg på LinkedIn her om dagen. Da har jeg fått utrolig mye oppmerksomhet, faktisk. Jeg vet ikke hvor mange av dere som ser på Farmen kjendis. Jeg står frem. Ikke jeg. Ja. Jeg ser ikke noe særlig lineær-TV, pleier jeg å si. Nei, men du, den er gammel, fordi at du får jo sett Ja. på TV2 Play. Ja. Men uansett, jeg så på Farmen kjendis, og så har vi Johanne da. Hun er jo like gammel som meg, hun er 24. Og hun får skylda første uka for at det her ukesoppdraget ikke går som det skal. Og går helt ned i bakken. Og så sier hun egentlig, jeg er ikke god nok, jeg burde ikke være her, kanskje jeg bare skal trekke meg, for hun føler ikke noe mestring etter den feedbacken. Og da gikk hun helt ned i kjelleren, og så vil hun egentlig trekke seg. Det at vi ikke har trent på å prøve og feile, vi har alltid hatt trygge rammer for å gjøre en ting på en spesifikk måte. Og da når vi møter motstand for første gang i arbeidslivet, og motstanden ikke har kommet før, ja, så blir vi jo kanskje litt skjøre, for hvordan skal vi ha motstandskraft når vi aldri har trent på å bygge motstand?